God kveld. Trodde du bompengene dine bare går til veibygging? Da tar du skammelig feil. For nå er det avslørt at ansatte i bomselskapene har sløst bort store beløp på gaver, dyre middager, hoteller og utenlandsreiser. Lederlønninger og styrehonorarer er urimelig høye. Regnskapsførsel og økonomistyring under enhver kritikk, ifølge denne rapporten. Siv Jensen, du leder finanskomiteen på Stortinget. Hvordan reagerer du på disse såkalte avsløringene? Jeg synes det er helt vanvittig. Sånn bruker man rett og slett ikke andre menneskers penger. Dette er altså avgifter som bilistene er påtvunget mot deres egen vilje av regjeringen, Arbeiderpartiet og SV. Etter at de altså har betalt inn over 40 000 millioner kroner i andre bilavgifter. Så man har fått beskjed om at man skal betale nettopp for at veiene skal bli bygget. Så klarer man å bruke de pengene på så mye annet at man pådytter bilistene en avgift de egentlig er imot. Og da må man kunne forvente at de som skal administrere dette, når man altså på en måte er nødt til å betale den avgiften, at pengene i hvert fall blir brukt på en rasjonell måte. Og jeg er glad for at Samferdselsdepartementet nå har sagt at de vil granske dette. Ja, Arnfinn Ellingsen, hvordan reagerer Samferdselsdepartementet på dette? Ja, vi er jo betenkt over de forhold som er avdekket gjennom Vegdirektoratets rapport, og nå går den tilbake til selskapene, og så skal da styrer og eiere som er kommuner og fylkeskommuner få gitt sitt svar, og så får vi da se hva som kommer ut av det her, men vi er altså betenkt. Dere har jo allerede gått ut og vært rimelig skeptiske, eller kritiske. Ja, vi ser jo at penger ikke brukes til sitt primære formål, og da er det grunn til å være skeptisk. Vi skal ta den debatten i kveld, for vi har også representanter for de som blir kritisert her, men før vi gjør det, så skal også dere som ser på få et spørsmål. Er du for eller imot bompenger, spør vi. Er du for det, så ringer du 829 48 021. Er du imot det, ringer du 829 48 022. Så bringer vi da som vanlig resultatet på slutten av denne debatten. Men du kan også ringe oss med kommentarer, og da ringer du 829 3680. 829 3680. Det var altså Vegvesenet som tok initiativet til denne kontrollen av bomselskapene, og Olav Søfteland, disse resultatene, kom de overraskende på deg som veidirektør? Ja, det gjorde de. Vi hadde nok sett visse ting, hadde en viss mistanke om at kanskje var det litt ufornuftig bruk av penger, men når resultatet kom på bordet, så må vi si at vi var overrasket. Var det på grunn av denne mistanken at dere satt i gang kontrollene? Nei, vi har en tilsynsplikt for slike selskaps- og bompenger, og vi får regnskapene til gjennomsyn. De har vi gitt våre merknader til, og har ikke alltid vært fornøyd med svaret. Og så har vi fått litt kritikk fra Riksrevisjonen at vi har ikke gått dypt nok i disse selskapene, og derfor så var nå denne typen selskap som stod for tur til at vi skulle gå litt dypere inn i og undersøke hva pengene var brukt til. Hva synes du, Heidi Sørensen? Du er jo, jeg skal si, dere liker jo bompenger i SV. Dere synes det er en ordentlig måte å finansiere vei på. Blir du overrasket over det du har hørt? Jeg liker at vi bruker bompenger i de store byene for å få ned luftforurensningen, sånn som i dag hvor det er veldig alvorlig. Men det som er avdekket her, det er jo noe som kan forsvares i det hele tatt. Det er jo bare helt, det er uanstendig. Og jeg synes det er bare forutsett at Søfteland og at departementet rydder opp i det. For dette er penger som skal gå til formål som er nyttig, og ikke til noe annet. Harry Hørstad, du er da styreleder i et av de selskapene som får, skal vi si, bortimot sterkest kritikk. Hvordan har, skal vi si, de siste dagene vært for deg? Det er jo tøft gjort bare å stille opp her i dag. Den skal du ha. Ja, jeg kan godt si at de siste dagene har vært ganske tunge. Fordi at man får jo et tonn av prosjektørlys rettet mot seg. Og påstandsnivået er veldig alvorlig, veldig høyt. Og det formen denne kritikken kom ut i, denne revisjonsrapporten kom ut i, det er jo til overrumpling for alle, hele bransjen. Men er den berettiget? Det er en veldig utilbørlig fremgangsmåte, la meg si det. Men så vil jeg også si det. Ja, men la oss ta det. Hvorfor er den utilbørlig? Jo, fordi at vi har hatt møter og dialog med Vegdirektoratet og revisjonen. De har vært ute i våre selskaper og revidert oss. Da gjør vi en avtale, hele bransjen og Vegdirektoratet, om at vi skal få den rapporten i henhold til god forvaltningsskikk tilbake til selskapene for kommentarer, og så sånn at vi har anledning til på en profesjonell måte å håndtere de fleste av de anmerkningene, alle anmerkningene. Hvis det da står igjen noe som man ikke kan forklare på en god måte, eller som er kritikkverdig, så er det vanlig kutyme at man da
konsentrerer seg om dette. I stedet for så sender de for eksempel til vårt selskap en rapport. De sender til alle selskapene, de legger det ut på nettet, og så ringer de oss opp og sier de, fra i dag av så ligger dette ute, og de har sagt til journalistene på forhånd, god jakt. Der er noe merkelige greier, gjerne noe uhumskheter i det ene selskapet etter det andre i ditt distrikt. Gå og ta disse, god jakt. Og da er det forvaltningskritikken, og det regner jeg også med i denne saken må få konsekvenser for de som går frem på den måten. Men altså, dere spurte Søftelands direktorat om å få denne rapporten? Nei, tvert imot. Det er Søftelands sitt direktorat som har sendt oss et brev som sier, altså jeg kan sitere her og vise til alle, at det står det at de bompengeselskapene her er ved navns nevnelse informert om at vi skal få tilsendt revisjonsrapporter i løpet av november og at selskapene vil få anledning til å gi tilbakemeldinger. Informasjon om større ting vil ikke bli gitt i dette brevet. Men hvem er det som har ansvaret for at dere ikke fikk anledning til dette før den ble offentlig kjent, mener du? Ja, det er jo Søfteland. Men så vil jeg peke på... Men la oss ta en ting av gangen. Ja. Hva sier du til det, Søfteland? Burde de hatt anledning til liksom å rydde opp i litt av dette før all skiten kommer ut? For det første så har våre revisorer gjennomgått alle sivillagene med daglig leder i selskapet. Nå har de fått den til uttalelse. Det som det er spørsmålet om, det er om skulle denne uttalelsen være offentlig. Og vi har nå sett offentlighetsloven, og det har vi holdt oss til. Så derfor har de nå fått den til uttalelse. Vi har sagt at vi har ikke påstått at alt er galt, men vi vil ha uttalelse om dette. Her reagerer begge politikere. Jeg synes dette er ganske voldsomt. Altså, her sitter vi og ender opp og diskuterer saksbehandling. Jeg synes at du skal være real nok, ja, til å forklare hva det er som de facto har skjedd, for det er mye mer interessant for oss enn dem som har skrevet hva i et brev. Hvis dere har rent mel i posen, så antar jeg at dere ikke har noen problemer med å svare dette. La oss ta dette, Herstad, for det har stått overalt. Det dere blant annet blir kritisert for, det er at du reiste til USA på en konferanse. Du tok med kona di, og den turen kostet over 100 000 kroner. Det kostet under 100 000, men like opp under. Ja. De sier, og det er en av feil i rapporten, men det er så. Men jeg er helt enig med Siv Jensen. Men er det en kritikk du på en måte tar til deg? Var det galt å gjøre det? Det jeg vil si til dette, det er det at hovedsaken her er at vi får søkelyset på denne bransjen, slik at vi gjennom den prosessen som nå er innledet, får opp en skikkelig kontroll på at man følger spillereglene for denne typen forvaltning av denne typen midler i det offentlige. Men la oss ta det neste. Dere blir også kritisert for en ting til. Ja. Så blir dere kritisert for å ha brukt 52 000 kroner på Dr. Holms hotell på Geilo. Ja, men la meg få lov. Ja, men hva sier du til akkurat den? Jo, nå skal jeg si akkurat det. Her til vårt selskap er det kommet 25 anmerkninger. 24 av disse anmerkningene ville vi kunne gi meget tilfredsstillende, underliggende, gode grunnlager for som ville ha fjernet dette fra en rapport som vi, i normale tilfeller ville blitt dårlig. Men nå holder vi oss til to. Men det er en sak som jeg uten tvil sier, og det har jeg hele styret vårt med på. Vi deler Søfteland, eller Veidirektoratet og revisjonen, sin kritikk av det punktet at man har reist utenlands og latt selskapet betale for den typen reiser. Men det hadde du hele styret med deg på, hadde du ikke det? Det var styrebehandlet. Det var ikke noe du fant på selv. Nei, det var ikke noe som jeg fant på selv. Så hele styret var enig i at du skulle reise dit med din kone? Det er ikke sånn det behandles i denne bransjen. Okay. Men det som er viktig nå for meg å få frem, det er det at det er grunnlag for bekymring og kritikk i denne bransjen, dersom det skulle være normalt med den typen utglidninger som tilsynelatende denne bransjen er beskyldt for. Men det er 25 punkter som går an å tilbakevise. Og det er en mye mer edruelig og sannferdig bransje enn det som er fremstilt. Ja, vi kan komme tilbake til det, men la oss ta det andre, for det er dette som har stått i avisen og alle snakker om. Det er det at dere kom med en sånn svær hotellregning fra Dr. Holms hotell på Geilo. Er det noe vits i å legge, skal vi si, seminarer i nesten offentlig regi til et luksushotell? Ja, dersom dette luksushotellet, sånn som det ble fremstilt, er prismessig et luksushotell. Men vi fikk denne konferansen der oppe utenfor sesongen, vi lå den utenfor sesongen, og hotellrommene kostet 900 kroner. Det var en drøss med mennesker til stede som skulle være med og diskutere den nye strategiske situasjonen i forbindelse med Nasjonal Transportplan. Det ga noe å dokumentere ned til minste bilen. Så den forsvarer? Ja, visst forsvarer vi. Og dette er også en regning som alle kan gå gjennom og se at her er ikke noe sløseri. Men så vi må skille mellom sløseriet og det som er kanskje, og som alle må overvåke, at det ikke er noen utglidning, misbruk av penger i denne bransjen. Nei, og da sier jeg, hvis det er forlåt, at jeg har offentlig beklaget og tatt kritikk for at jeg var
i det øyeblikket villig til å ta imot denne reisen, som får en 20 års innsats i denne bransjen. Det fristende. Det veldig fristende. Jeg har mine menneskelige sider også. Ja. Og jeg enig i at jeg skulle vært mye mer årvåken, nettopp fordi at slik staten i dag har organisert norsk samferdselspolitikk, så staten, veivesene og alle avhengig av at bompengemarkedet fungerer på en tilfredsstillende måte. Og derfor vi avhengig av tillit. Og hadde jeg i dag fått den avgjørelsen opp igjen, så hadde jeg selvfølgelig tenkt at dette svekker tilliten. Men du, la oss gå litt videre, for Erling Raknes, du altså nestleder i styret for et annet sånt selskap som heter Osterøy Bruselskap. Og dere har da fått kritikk, hvis jeg har forstått det riktig, for regninger på til sammen 715.000 kroner. Og da er det snakk om hotellbesøk, reiser, bevertning og en bokproduksjon. Er dette kritikk du synes at dere fortjener? Nei. Jeg synes ikke da, for det som er forholdet her, det at Osterøy Bruselskap, det blir startet i 86. Og fram til 97 så tjente ikke selskapet, vi hadde 70 000 i aksje, styret det jobbet på dugnad. Vi har en liten administrasjon, vi har en sekretær i 25% stilling. Og styret har stått på her, og så er det sånn at dette prosjektet vårt, det har vært delt i tre. Bru, tunnel og handelsstatslinja. Så skulle vi åpne handelsstatslinja, så var det store samferdselspolitisk øyeblikk i Osterøy. Og i denne anledningen så drister styret seg til å gi ut en bok, en historisk veibok for Osterøyene. Så jeg hørte utrolig godt mottekjen på Osterøyene. I tillegg så fikk de seg et krus, og da var jo når staten ble vesentlig å kritisere da, så er jeg litt overgått. En kopp, ellers tror de vi har vært på krus. Det er ikke et sånt krut, det er kopp, ja. Statens veivesen har fått sett et blem på, så noen jo tror at de var enige i det. Ja. Vi altså hadde med litt god musikk, ja. Og så hadde vi en god middag, og da var jo både samferdselsminister og den middagen har jo fått påpakning. Og den middagen har vi fått påpakning på til stadig gøy. Og den middagen som dere har fått påpakning for, der satt samferdselsministeren og... Veidirektøren. Veidirektøren også. Ja, ja. Han hadde Løfteland, her har altså dine folk kritisert dem for å ha laget en hyggelig middag for deg og Skogsson. Ja, ja. De hadde invitert helt etter gjestene også. Men da. Men der er et poeng til. La oss bare ta dette litt videre. Vi har bare en representant igjen, og det er for Fjellinjen. Og der er det Katrine Foss Stene. Du er da styreleder i Fjellinjen, og dere har fått påpekning for å ha brukt alt for mye penger på advokater, lønninger og høye syrehonorarer. Hvordan tar dere den kritikken? For det første så drikker vi ikke, vi spiser ikke og vi reiser ikke Fjellinjen. Største utskeielsen vår på den fronten er at vi har vinebrød på styremøtene. Men når det gjelder de punktene som vi er kritisert for fra Vegvesenet, så er vi ganske overrasket. De er blant annet stilt spørsmål ved formålet at vi har engasjert Standard & Poor til å gjøre rating av selskapet vårt, og de kaller det for reiseforsikring. Jeg må si at jeg er ganske sjokkert over at Vegvesenet tror at Standard & Poor driver reiseforsikring. Jeg ville si det var meget, meget kritikkverdig hvis vi ikke hadde sørget for å få den årlige kreditratingen fra Standard & Poor, som vi har gjort i mange år, som sørger for at vi har en AA-rating som påvirker prisen. Men kan et bokselskap hvor pengene bare renner inn der i noe annet enn god økonomisk shape, da? Vi må dere virkelig ha det? Ja, det må vi for å sikre at vi får konkurransedyktige pris på de lån og de finansplasseringene som vi har. Så dette er en meget vesentlig oppgave som vi som styre har. Når det gjelder advokathonorarene som Søfteland og Co. også har kritisert oss for, ja, på revisjonssiden, så er jo det interessant, fordi grunnen til at vi har engasjert advokat er jo fordi vi mener at det var et ganske dårlig avtaleverk som ble presentert for oss, Autopass-avtaleverket. Vi engasjerte en advokat for å hjelpe oss å ivareta våre interesser, pluss å hjelpe Vegdirektoratet med å forbedre dette. Det er denne brikken. Det er denne brikken og dette fellessystemet over hele landet. Det viser seg jo nemlig at det lovverket og avtaleverket som vi ble presentert fra Vegvesenets side, det er jo oversatt fra engelsk rettspraksis og passer ikke engang inn i norsk rettspraksis og lovgivning. Men mener og så er du at, fordi de gjorde en for dårlig jobb, så måtte dere betale mye advokatutgifter? Absolutt, og det som er interessant, det er jo at Søfterlands folk, de har jo valgt å lytte til hva vi kom med ut fra vår advokats rådgivning. Sånn at det aller meste av det vår advokat bidrar med, det har de jo tatt inn i alt avtaleverket og velkomment, og så har de hjulpet oss å engasjere advokaten videre, fordi de synes dette var så. Så
verdifullt. Så dette er ganske oppsiktsvekkende. Her får du mye tilbake. Ja, har jeg mye å svare for. Men ikke gå i alt for mange detaljer. La meg først si, med alt den kritikken som bompselskapet har fått nå, så må det være en motvekt. Og det at disse bompselskapet har gjort en fenomenal jobb for å få finansiering av nyttige prosjekt. Men det som det viktige her at bompengene som de krever inn skal brukes mest mulig til veibygging og ikke til administrasjon. I dag det over 11% som går til administrasjon. Og mener du at det en for dyr måte å samle inn penger på? Ja, det i alle fall, det heter klart det for dyrt. Dette kan bli billigere. Og så har vi sett søkelyset på mange punkt. 25 punkt fortalte Herstad. Vi fikk svar fra Sunnhordland Bro til Selskap i dag tidlig. De har vært veldig rask. Det ikke så enkelt som Herstad sier at det bare ett punkt som kritikkverdig. Han vil få svar på dette, og da det ikke så enkelt. Og for å ta da eksempelet på Holms Hotel. Ja, bomselskapet må gjerne diskutere nasjonaltransportplan og så videre. Men dette ikke formålet til bomselskapet. De har ingenting med å bruke trafikantene sine penger til slike ting. Man må holde seg innenfor det som avtalen, og da skal man det til å bygge vei for. Og så, når man skal administrere dette, så må man holde seg til statens retningslinje, for dette offentlige utgifter. Man må holde seg til det nøkterne nivå, så vi i staten nødt til å holde oss til. Vi blir nedringt av dere som ser på oss også. La oss bare høre på noen av de reaksjonene vi har fått hittil. Kutt ut dyre fester og kostbare reiser og sett ned bompengeprisen for hver passering. Jeg mener at staten driver med røveri av folks penger. Det trist å sitte og ta inn bompenger under en både fest og reiser. God jul. Veiavgift er alt for høy, og dere skal ha bompenger i tillegg. Skjerp dere. Legg heller noen øre på bensinavgiften, så slipper dere med bompengene. Jeg skulle ønske Stenstrøm spurte debattantene hvor mye av det vi betaler i bompengeavgift som virkelig går til veibygging. Ja, men den kan du ta, Ellingsen. Ja, men vi betaler 3,3 milliarder i bompenger i året, cirka. Det det samme som Bernander får i NRK-lisens. Ja da, det blitt en vesentlig del av veifinansieringen. Det skal ikke stekkes under en stol. Cirka 35% av investeringene kommer fra bompengeprosjekt. Så det et viktig supplement. Og jeg tror vel at den debatten om hvorvidt vi skal ha bompenger eller ikke, den startet vi for 70 år siden, og vi ikke kom en dit hen at vi stoppet. Så vi må bare belage oss på at det her en del av finansieringen av veiprosjekt. Men du, nå har du hørt hva bomselskapene selv har å si. Og de har jo en del å si. Føler du kanskje at den ramsalte kritikken som har kommet til å begynne med har gått litt langt? Ja, nå, det finnes rettferdighet i et demokrati, og nå skal de få lov til å uttale seg, så skal det felles dom etterpå. Per i dag er det påpeket en rekke forhold som man skal kikke nærmere i, og vi betenkt, som sagt. Men det jeg synes det grunn til, det man tenker når man hører de historiene, det at det virker som at måten vi krever inn pengene på ganske gammeldags. Og vi har holdt på med denne måten temmelig lenge. Og nå har vi så mye ny teknologi som er tatt i bruk, for eksempel på den autopass-ordningen, at jeg vil ønske velkommen alle tenkelige tiltak som kan få ned administrasjonskostnadene, og det tror jeg faktisk også mulig å få til. For her ikke effektivt. Så lenge vi har disse bomselskapene som jeg kraftig motstander av, så skal man altså likevel ha ryddige arbeidsbetingelser for de som satt til å gjøre den jobben. Så det betyr at en viss andel må gå til administrasjon. Det jeg synes vi må være kritisk til, det hvorvidt det ansvarlig andel av midlene som faktisk brukes til administrasjon, og det kan høres ut som det brukes i overkant mye på det, fremfor til det skal gjøre. Men de som egentlig burde ta mest kritikk, det jo ikke først og fremst selskapene, men det altså det politiske flertallet, som gang på gang på gang går i bresjen for å stadig iverksette nye sånne prosjekter, uten å helt tatt se det i sammenheng. Altså nå sier Samferdselsdepartementet at bompengene 35% av den samlede finansieringen av veier. Men hvor blir det da av de 45.000 millionene som bilistene betaler inn i ulike avgifter til staten, nettopp fordi at det skulle bygges vei? Jo, de går til skoler og sykehus. Akkurat, men det spørsmålet har jeg stilt meg svært mange ganger, fordi det helt urimelig. Bilistene blir en vedvarende melkeku, men se på den her. Dette her altså en liste over alle de bompengeprosjektene som eksisterer i Norge i dag,
Kommer det flere nå, ja, som det planlagt 30 nye? Det kommer ikke til å bli plass her. La oss ta det, siden du hopper på den, fordi vi har også en oversikt over hva vi har, for det har etter hvert blitt ganske mange av disse bomstasjonene her i landet. Her en oversikt, jeg tror vi har rundt 3, 4, 45. La oss bare se. Her ser vi hvor de eksisterende holder til. Så det her, her betaler vi allerede, og så har vi rundt, er det rundt 30-40 av de som er under planlegging. Disse kan vi komme til å få i løpet av noen år, hvis de som ønsker det får det som de vil. Og Signe Båtveit, du er med oss fra Stavanger. Vi så deg på nyhetene tidligere i kveld, du hadde en historie. Du bor altså 3 mil unna jobben, du kjører på 3 kvarter. Og hvor mye betaler du i bompenger i måneden? Jeg betaler 4280 kroner i måneden, men 1000 kroner av de går da til ferie. Så det er 3000 i måneden i rene bomutgifter, og det er når rabattene er trøtt med. Ja, altså du har 1 ferie og 2 bommer? 3 bommer, for det at der er forhåndsinnkreving på ferie til Finnfast som skal komme, og vi gleder oss jo til den skal komme. Men det er ganske dyrt å betale 3 bommer i tillegg til ferjebilletten. Du syns vi har mange nok bommer? Er jo, ja, med bøyene i rullet. Du syns vi har mange nok bommer som vi har, du da? Ja, altfor mange. Og jeg syns at de slår utrolig urettferdig ut. For alle så kjører vi på offentlige veier, og noen veier er gratis, men noen skal vi jo betale selv. Hvor stor del av lønnen din? En tredjedel av lønnen min. En tredjedel? Ja. Men nå har vi jo alle politikerne her, og det er de som har, i hvert fall noen av dem har funnet på dette. Du ville stille dem et spørsmål, hva er det? Ja, det er at jeg mener at hvis de skal holde fram med disse bommene, så bør de i alle fall innføre en maksimumsgrense for å samle bomutgifter, enten per dag, eller vege, eller måned, eller år. Sånn at vi som er vanlige arbeidstakere har råd til å bruke veinettet. Eriksen, over 3000 i måneden i bomrenger for å komme på jobb. Er du enig i at du kunne nærmest ha en sånn frikortordning som du har når du går til legen? Ja, det fikk man jo komme tilbake til, men det er jo gjerne ulike selskap, og det belaster noen veldig tungt, det helt klart. Men vi har altså faktisk 46 bompengeprosjekt gående, så tallet er sånn relativt stabilt. Men tenk nå på hva vi får igjen av flotte og sikre og trygge veier som vi får mye tidligere enn om vi skulle ha stillet i kø på statsbudsjettet. Så du er altså usedvanlig freidig, altså, det skaper altså et initiativ og et engasjement lokalt som må utnyttes, og den kreativiteten mange benytter for å få inn penger blant blant annet gjennom næringslivsbidrag og gjennom e-versk og sånn. Ja, men er det du vil si til Bråtveit? At her skapes det så mye positivt at hun skal slå seg til ro med 3000 i måneden i bompenger for å komme på jobb? Nei, jeg sier at det slår uheldig ut for enkelte. Ja, men hva gjør vi da med det? Kan vi gjøre noe med det? Ja, vi har foreslått i Stortinget det Bråtveit foreslår, nemlig at det vil være noen som kommer såpass urimelig ut at det må være et maksbeløp for hva man faktisk skal kunne betale i uka i bompenger. Det synes jeg er et godt forslag. Så vil jeg også si at det er sånn at det prosjektet som vi refererer til her har vi stemt imot, for vi synes at det var et dårlig prosjekt, sammen med en del av andre. Så det er ikke svart-hvit. Jeg synes det er veldig dumt at vi blander sammen prosjekter som er ute i distriktene hvor man ikke har andre alternativ. Blander det sammen med at vi har bomringer rundt de store byene, som vi er helt avhengige av, så vi ikke skal drukne i forhold. Men Heidi Borgnes Poer, du bor i Tønsberg. 5 barn. Mange biler, i hvert fall 2. Hvordan, jeg håper på å si, hva slags forhold har du til bomringen? Jeg synes det er helt horribelt. Jeg synes det er noe av det mest urettferdige som noen gang har kommet på veiene. Jeg synes det er så ille. Vi bruker 10.500 kroner i året på disse bomringene. Og da kjører vi med den laveste rabatten, 7,5 kroner. Og jeg tør ikke tenke på, hvis vi ikke hadde hatt mulighet til å forhåndsbetale, det har vært 20 000 kroner. Men har du noe valg? Jeg har ikke noe valg. For det første så har vi barn på Steinerskolen, og har ikke kollektivtransport som vi kan benytte, så vi må kjøre. Og så er det da 1 time som du kan kjøre tilbake på, ikke sant? Du har 1 time. Hvis du kjører inn igjen før det har gått 1 time, så blir du ikke belastet.
Jeg er helt enig med deg at det er et veldig godt eksempel på et bompengeprosjekt som aldri skulle ha vært iverksatt. Et dårlig veiprosjekt i en by som har trengt helt andre tiltak for å skaffe bedre transport for folkene der. Men Aalmot, ja, for du startet en aksjon der nede. Det var ikke gjennom starten, men... Det klarte å revolusjonere hele kommunevalget, og vant faktisk, fordi de som hadde foreslått bompengene, de tapte det valget. Ja, det var et skred. De ute. Det klare og entydige flertall. Men nå det sånn, la oss bare si det sånn. Det de lokale myndighetene som anbefaler eller foreslår bomring, og så de sentrale myndighetene som godkjenner det, og så kommer den. Og her hadde de lokale myndighetene i Tønsberg anbefalt en bomring, så kommer det nye myndigheter som sier nei, dette vil vi ikke ha likevel, men så svarer da de sentrale myndighetene. Nei, altså det her har jo både de kommunale myndighetene og en folkeaksjon bestående av mer enn 2000 betalende medlemmer gjort alt i menneskelig makt for å endre på denne ulyksalige beslutningen, og det eneste vi møter fra sentralt hold er den rene arroganse, så det er vel en opprørsstemning som har eksistert i Tønsberg i hvert fall i nå 5 år, og det er ingen grunn til å tro at den vil reduseres, men jeg har en bemerkning hvis jeg får lov til, for jeg stusser når jeg sitter her og hører vi diskutere 50 000 kroner. Det er klart at jeg er helt enig at man skal gjøre dette på ordentlig vis, men det tilslører egentlig realitetene her. Og realitetene er at å innkassere penger til veibygging via bommer er en uthyre kostbar måte. Vi snakker her kanskje om noen få 100 000 kroner. Hvis man lar være å innkassere med bompenger og kjører over skatteseddelen, så vil man slippe hele innkrivningsprosessen, som jo koster opp til 30%. Jon Gaustad, du er altså sjef for KNA, bilistene, bilistorganisasjon. Hvordan ser du på dette? Ja, nå heter jeg Rune Gaustad, men... Unnskyld, Rune. Bortsett fra deg. Det er klart at bompenger, det rammer veldig ulikt, og det rammer først og fremst de som har dårligst råd fra før, som alt annet avgifter. I utgangspunktet så er KNA sterkt imot bompenger, og i hvert fall når man tar det på toppen av de avgifter man allerede betaler. Og det er vel det diskusjonen også dreier seg mye om. Vi betaler som bilister 45 milliarder kroner i skatter og avgifter. Vi får tilbake 13,1 milliarder kroner over statsbudsjettet som går til veibygging. Og så skal vi i tillegg klås for 3,3 milliarder kroner i inneværende år, fordi, og den rammer tilfeldig, den er ikke noe som alle deler på. Og da gjør det sånn at det går ut over de som har barn i barnehage, som er nødt til å kjøre gjennom bompenger, rammer så utrolig urettferdig. For du har ikke noe valg i Norge. I utlandet så kan du, hvis du vil kjøre fint og fort, så kan du betale. Hvis du vil ta det med ro, så kan du kjøre på veier utenom. Her i Norge har vi ikke et alternativ til dette. Nei, og det har jo med Norges geografi at vi rett og slett ikke, vi har en vei i enkelte strøk av landet. Ikke i Oslo? Nei, ikke i Oslo. Norge er mer enn Oslo. Ja, hvis du ville kjøre i Oslo, hvis du ville kjøre på jobb på motorvei, så kunne du betale. Hvis du ville ta småvei, så kunne du være gratis. Det er jo helt meningsløst, altså utenfor Oslo. Så hvis vi vil jo at man skal bruke de veiene som er lengst unna der folk bor, sånn at vi ikke da skal drukne... Så du mener at man ikke skal ha valgfriheter? Ikke i storbyer som Nei, Oslo. Nei, men utenom bare for, da? Bare for at, utenom? Utenom, så er det mange også steder det er valgfrihet, og det bør det også noen steder være. Men i storbyen så er det også sånn at vi... Bare få med det. De som betaler mest bompenger per person i Norge er folk som bor i Oslo, Akershus, Trondheim og Bergen. Og det er også ganske rimelig, for det her bilismen... Dette er direkte feil, fordi at det er det bilismen koster mest i form av forurensning og i form av helseutgifter. Og for eksempel de tar i dag. I dag, som du slører på luftkvalitetsmålingene for Oslo i dag, så er lufta så sterkt forurenset at unger som har astma må være inn. Og da er det noen gang spørsmål om et verdivalg. Skal vi ta oss og la bilene stå noen gang? Eller også at ungene kan få komme ut og være fri og puste. Ja, men da er vi rett over på den rushtidsavgiften, for ditt parti og Arbeiderpartiet og Venstre vil jo gjerne doble den i Oslo. Vi har, altså det, hvor du har gjort en research er jeg litt usikker på, men... SV, Arbeiderpartiet og Venstre i Oslo går inn for å doble for en rushtidsavgift, er ikke det riktig? Vi ønsker oss en rushtidsavgift, så skal vi gjøre at det er høyere på de tidspunktene og døgnet hvor forurensningen er akkurat høyest. Og så ønsker vi at det skal være gratis og billigere på natta. For vi kan ikke love om at 200 000 mennesker i Oslo utsettes for helseskade i luftforurensning. Det koster faktisk... Men hvem er det rammer? Når dere snakker om å innføre en såkalt rushtidsavgift, så du henviser til luftforurensningen, når er det?
Det altså når folk må på jobb om morgen, og når de skal reise ut fra jobb om ettermiddagen. Og det jo akkurat den som har minst å rutte med fra før, som får den nye avgiften midt i fleisen. Og ikke har jeg hørt dere foreslå å ta bort en annen avgift i det minste som erstatning. Nei da, det skal legges på toppen av alt når det er. Og det viser seg jo rett og slett bare hvor usosialt dette går. Og så Søfteland, og så deg. Med rushtidsavgift, så vil man øke fremkommeligheten også for de som må, og de vil jo faktisk spare drivstoff og slippe å stå i kø. Trygve Hegnar har en gang sagt at det er veldig fint, for det blir bare plass til millionærene som har råd til å kjøre. Men altså, bare for å si det sånn, når du ser den køen fra Asker og inn til Oslo, så er det ikke fattige folk som står i den køen hver morgen og kjører bil. Altså. Jeg kjører en. Nei, du kjører nok i det. Men de vanlige folk i Oslo reiser kollektivt, og derfor er det aller viktigste vi skal ha til her i byen, det at det skal bli bedre å reise kollektivt. Sånn. Mener du at kollektivtilbudet er bra i Oslo når vi til og med har busser som ikke har kjettinger om vinteren? Nei, derfor må det bli utrolig mye bedre, og derfor må vi også nødt til å prioritere jernbane, T-bane, trikk og buss. Rushtidsavgift er jo der man har gode kollektivtilbud som kan benyttes i de store byene og de store. Men har man gode nok kollektivtilbud i Oslo i dag, mener du, til at vi kan innføre det? Når vi får flere til å reise, som vi vil få med rushtidsavgift, så vil jo også tilbudet. Men har du stått på en T-bane i dag? Du kom jo nesten ikke på den allerede i dag. Det viser i hvert fall at folk vil... Hva gjør det da? Vet du hva, det du sier nå, har du stått på en T-bane, du kommer nesten ikke på for det. Nei, du gjør ikke det. Vet du hva det jeg tenker på? Det at folk vil reise kollektivt, og da er det viktigste vi kan få til, selv om ikke Siv Jensen har skjønt det, så å få folk til å reise mer kollektivt, sånn at luften... Men la meg stille et spørsmål, for vi har fått masse spørsmål fra seerne på akkurat dette på internett. Og da stiller jeg meg spørsmålet. Hvis du fra 1. januar 2006 innfører rushtidsavgift, og halvparten av alle bilister plutselig skal reise kollektivt, da sier seerne våre, det er ikke plass til dem på Oslo Sporveier i dag. Er det det? Hvis halvparten er, så er det ikke det. Eller 10%? Men vi kan øke kapasiteten fra 1. januar, og da klarer vi å ta 10%. Vi øker kapasiteten på buss og T-bane. Søfteland, du har litt av ansvaret for dette. Vil du gjerne ha dette? Jeg tror det er nødvendig å bruke prismekanismen for å redusere trafikken i rushtiden. Så det er spørsmålet hvor mye vi må gjøre, men det som er tilbake her, for det første, dette har lokalsamfunnet valgt med bompenger. Vi har tidsdifferensierte bompenger i Trondheim, det er en slags rushtidsavgift. Tønsberg er litt atypisk. Men da er det billigere til andre tider. Ja, men det skal det være i Oslo. Skal det det? Ja. Men på natta skal det også være gratis. Det, ok. Men vet du hva, dette her er ganske vanvittig. Harstad, du er jo ikke fra Oslo, men... Det som er et vesentlig poeng her, det er det at hele distrikts-Norge, bompengeprosjektene der, det avløser fergeprosjekt. Og fergekostnadene er kanskje på en reise en 10 ganger høyere enn en ordinær bompengeavgift i en by. Så la oss understreke det at det store deler av dette folket som er helt interessert i bompenger, for det de har skjønt at statsbudsjettet ikke inneholder nok midler til å kunne vedlikeholde eller utvikle distriktene. Derfor er bompengesegmentet helt nødvendig som alternativ til et synkende statsbudsjett. Og de som da, vent litt, de som da ikke går ut, hvis staten hadde gått ut og forklart det, at vi kommer bare til å bruke 25% av de veiavgiftene som du sa i sted, til veibygging. Og resten må dere samle inn bompenger for å finansiere. For ellers så avvikles Norge, i alle fall i mange steder i dette landet her. Det er den mangel på kommunikasjon omkring egen politikk som vi i distriktene savner fra staten. Vi sitter i Bodø, og vi sitter som eksponerte styremedlemmer og andre selskaper, gjør en enorm dugnad innsats for samfunnet. Vi gjør det for styreverv fra mellom 8 og 55 000 kroner i de selskapene jeg kjenner til. Og vi har en skittjobb å gjøre, og det er å forsøke å bygge opp et kongerike med infrastruktur som er tjenlig for folket. Det er nødvendig her å komme med et innspill og sette den sosiale saken i relief. I Tønsberg så er situasjonen slik at de fattigste, de som ikke har råd til å legge ut 2600 kroner på forskudd, de må betale 4 ganger så mye som de rikeste for å passere fra Tønsberg til Nøtterøy og tilbake igjen. Det er helt uakseptabelt. Jeg skjønner ikke hvordan noe ansvarlig menneske kan se fattigfolk i øya som må gjøre det. Men det er dette helt... også gjør å få løsninger på i en nærmere god dialog mellom veivesenet og bompengeselskapet. Dette er med respekt og meld ikke sant. Vi har altså nå har oljefondet rundet 1000 milliarder kroner. Er det én oppgave som staten burde hatt, så var det å sørge for at vi hadde en flott
og dekkende infrastruktur over hele landet uten at man skal altså få sånne sjokkeksempler som henne og hun fra Stavanger. Ja, men nettopp jo, men det å utvikle altså, vår enten bransje. Enten man innfører bomringer eller man innfører rushtidsavgift, så det de med minst fra før som blir fortrengt. Og jeg synes det direkte uakseptabelt når man i andre sammenhenger snakker så varmt. Om hvor viktig det å legge til rette for barnefamiliene. På å nytte bompengene i distriktet. Det vil påstå det at bompengene i Oslo, Bergen og Trondheim det har vært det beste miljøtiltak vi har hatt i disse områdene på lange, lange tider. Ja, men har biltrafikken gått ned i Oslo etter at vi fikk bommene? Nei, men var det noe bedre når de stod før i kø og bare spilte en tid? Vi er nettopp å utvikle det private segmentet. Du kan ikke betale litt ekstra, la de fattigste betale. Men det går ikke an. Ok, Gaustad? Det jo helt utrolig. Det typisk venstre siden norsk politikk å hevde at det miljø, miljø, miljø. Og det brukes som argument på alt mulig rart. Man legger med opp miljøavgifter, ikke en krone går til miljø av det. Faktum at hvis du kjører bil på vinterstid i trafikk, så dannes det veistøv, helt klart. Og det virveles opp når bilene kommer. Hadde man vært litt aktiv i forhold til å feie opp det støvet, så ville mye av de miljøproblemene som han beskriver være borte. Men det jo et faktum at hvis du får en rushtidsavgift, så blir det mindre trafikk, færre køer, og Trafikkøkonomisk institutt har beregnet en sånn at samfunnet vil spare rundt 200 millioner kroner på det året. Det jo noe å ta med seg det da. Hvis det noe å ta med seg, hvis man også kan tenke på at det de samme menneskene som skal sitte og bestemme hva som rushtid. Det som rushtid om morgenen, det blir da straks utvidet, så det rushtid hele dagen, og så vi i gang, og så blir det en veiprising som sinnssyk og som rammer helt vilt. Men kan det tenkes, Ellingsen, for når vi snakker om dette, vi snakker mye om Oslo her, men du var inne på det, at dette noe som kan komme i alle større byer i Norge, det ikke det? Jo, vi har jo det her allerede i Trondheim og på Nordjern i beskjeden grad, så det jo allerede utprøvd. Men det altså sånn at vi tar inn noen av 40 milliarder i avgifter og bompenger, og så koster biltrafikken mellom 50 og 65 når man tar med ulykkesutgiftene og miljøutgiftene. Så det der er en underskudd. Det må du også få. Ja, selvfølgelig er det det, men det ligger ikke i det regnestykket ditt. Siv Jensen og 50 milliarder, og det la ut i 10 milliarder. Men la oss da ta debatten et lite skritt videre, Raknes. Du sitter da og leder dette, og dere driver aldri en populær virksomhet, men likevel. Tror du at det kan være andre og like bra, eller kanskje enda bedre måter å inndrive de samme pengene på? Jeg tror det veldig stor forskjell her, for da at på Osterøy for eksempel så hadde disse uendelige fergene. Så var det en utrolig gnist i folk til å få seg i bru og betale dem med bompenger. Og vi har faktisk nå betalt godt over helte til det prosjektet, over 500 millioner som vi betalt over helte i bompenger. Og vi er faktisk villige til å øke bompengene til å strekke dette prosjektet enda litt. Og det tror jeg enstemmig herrestyret som sier det. Til og med Fremskrittspartiet tror jeg nå med på det. Slik at folk ser at her må vi være med, og du ser at du får noe igjen for pengene. Du ser at Osterøyene har vært bedre kommunikasjon og infrastruktur, så er man villig til å være med på dette her. Men det jo det som folk store frustrasjon, ikke sant? Det jo at staten bruker mindre og mindre og mindre penger på veibygging, og så har man et desperat behov for å få bedre kommunikasjonsårer, så sier man, ok, da får vi bite i det sure eplet og betale for det. Ja, men Siv Jensen, nå vet ikke jeg hva denne målingen vår viser, men andre målinger har jo vist at cirka halvparten av norske folk synes bompenger er ok. Ja, men det jo fordi de helt avhengige av å få en bedre vei. Selvfølgelig. Men jeg tror ikke de synes det helt ok, fordi det går faktisk utover dem som har tunge nok byrder å bære fra før. Poet. Så forsvinner bompengene når fergen vi har nedlagt staten fergen. Staten burde ha betalt dette. Vårt anlegg nedbetalt 4 år før tiden. Vi har altså spart, vi vil spare bompengebrukerne i vårt fylke, eller i vårt distrikt, for 400 millioner kroner. Men hvor mye må de betale inn? Poet. Vi har tatt på oss dette. Ja. Vi har tatt på oss dette og betalt 1000 millioner. Disse veiene som skal bygges, de skal bygges for alle menneskene i landet, ikke sant? Det ikke noen private veier, vi bygger offentlige veier. Hvorfor det sånn da at visse familier belastes som min med 10.500 kroner i året, mens andre familier som kanskje bor 300 meter borte ikke betaler mer enn noen par passeringer, fordi at de tilfeldigvis har skolen i en annen retning. Ja, la oss se på den størrelsen, vi vet at det koster altså rundt 380. Det blir nemlig slik at det veier som vi skal ha, vi skal men den. Det bare noen
som på en måte skjebnesmessig blir valgt ut til å betale. La det gå over skattesedelen. La alle pengene som kommer inn I veiavgift til å gå til veier. Slutt å... det bedre? Vi vet at det koster 383 millioner for å dra inn de 3,3 milliardene. Det bedre å bare ta det på skatten? Bit I det sure eplet. Ja, men vi fører jo 90% av inntektene våre over til... Ja, men du bare spør, bompenger den beste måten å dra inn disse pengene på? Men jeg tror vi kommer til å få en mer avansert form for veiprising og avgiftssystem I fremtiden som mer teknologisk elegant, så du unngår de der tilfellene hvor noen kommer... Du kunne jo gjerne tenkt deg foruten hvis du fikk pengene likevel, Søfteland. Ja, dette jo et politisk spørsmål om vi skal bruke bompenger eller ikke, men... Vi vil få mer avansert bompengesystem, slik at det kan bli mye mer rettferdig enn det som nå. Men la meg få tak I, Raknes hadde et godt eksempel på hva bompengeselskaper kan bety av gode tiltak for å få vekk ferger. Men poenget at vi må få ned kostnaden på inndriving av disse bompengene, og et bompengeselskap egentlig ferdig med sin oppgave når de har fått gjort prosjektet. Vi har vært innkrevning av pengene må man kunne gjøre. Og I dag så det slik. Halvparten av alle bompengeprosjekt fergeavløsningsprosjekt. Det har altså folk I valget mellom å betale bompenger I 15 år eller betale fergebillett til evig tid. Det bedre måter å få inn disse pengene på? Det kan ikke vi som bompengeselskap ta stilling til, for det det politikerne som bestemmer både hva taksene skal være og hvordan det skal være. Men det jeg synes viktig, det det som Søfteland sier, at dette en meget effektiv måte å inndrive pengene på, fordi en veldig liten del av midlene går til administrasjon. Det som vi forsøker å få til en dialog med på veivesene, det hvordan vi kan effektivisere bompengeinndrivningen, og der savner vi absolutt innspill fra veivesene. Og når han nå snakker om at vi eventuelt skal øke avgiftene, altså rushtidsavgiftene, det jo tre forhold som spiller inn på bunnlinjen på et bompengeselskap. Ikke ta alle tre, for du har fem sekunder bare. Det økning av taksene, det åpningstiden og det antall bompengeringer. Så at økning av rushtidsavgiftene, det vil jo sørge for at vår effektivitet liksom bedres. Det ikke noe bidrag I det hele tatt. Vi må I en dialog for å forbedre dette, Søfteland. Vi stilte det som ser på et spørsmål ved begynnelsen av denne debatten. Nå skal vi se hva dere har svart på det. Du for eller imot bompenger, spurte vi, og dette resultatet. 4% for, 96% imot. Det ikke noen ordentlig meningsmåling, men det hva dere som ser på føler for akkurat nå. Og da har vi ikke tid til mer. Gå ikke glipp av Sportsextra nå straks, så ses vi igjen neste onsdag, og takker for oss med noen reaksjoner på kveldens debatt. Ja, dere med bompengene, det irriterer meg. Grader. Jeg mener at bompenger en real skivebom. Betaler vi ikke nok penger I skatten som det Fjern bompengene. Det på tid at staten tar på seg sitt eget ansvar med å lage veier. Hvorfor I all verden må vi ha bompenger som har verdens høyeste bilavgifter fra før? Vi virkelig så fattige? Nå må vi bilister mobilisere oss og få slutt på denne utbyttingen. Bompenger veldig urettferdig. Det rammer veldig forskjellig, alt etter hvor man bor. Det jo faktisk helt vilt at man driver og betaler for veier som ikke bygd engang. Nei, for vekk bomstasjonene en gang. Nå må de politikerne snart begynne å ta til vettet. Begynn å bruke hauget for en gang, og sitt ikke på det du tenker med.